Synes du det ligner? Jo, det gjør det. Synes du jeg ligner da, på den? Ja, litt kanskje. Over haken og nesen. Men alle som hår, så se på den når... Jeg har forlatt våg og sentrum også. Ullins vin. Der har vært på YouTube-heimen. Og... fant en stine. Våga. Sørover, for der er det sol. Hva var det heter det her? Blomsen? Ja. Jeg tror det heter fjellkjæreblom. Åja. Der borte er Gjende. Og Besseggen, men vi skal ikke dit da. Hva du så var granittisk med sånne fine tegninger? Ja. Det ser utover Heimdalsvatnet. Det var greierne. Åja, du har ikke sand. Ikke noe sand, eller? Jeg fikk ikke lasagne i dag. Nei, jeg var ikke i dag. Og her har vi en liten Hubertus. Hubertus? Hvor du fant alt det her hen? Og den er i dokka? Det er 4 kilometer. Ved siden av forrige Betostein. Aha.